Vel, jeg er her for jeg er en av de få dedikerte, eller jeg er en av de dedikerte i hvert fall. At around 5:30. I dag klokka 7 jeg kommer hit. Ja. Vi var her halv 7. Prøver å finne en PC til han, Bjokken. Jeg liker å game. Jeg holdt jo ellers for penger for å kjøpe telefon. Men det er så lang kø, så jeg bare sitter her og venter til min tur. Jeg bare koser meg imens, og det er en veldig stor åpning, og det er veldig gode tilbud, så det er derfor jeg kom da. Så er det veldig masse sånn gamingutstyr og ting til gaming, så hvis du skal egentlig kjøpe noe som er gaming-relatert, da, så er det en veldig bra sted å komme. Jo, nei, altså, jeg sto opp tidlig, for jeg synes jo dette hørte spennende ut, det kom en helt fra Ås. Jeg var oppe før, jeg var oppe 50-60, ja. Da tenkte jeg var tidlig ute, men jeg var overrasket av mange hundre før meg. Så det er tydelig at interessen er stor. Det er jo fantastisk tilbud her i dag også. Så det lønner seg å stå noen timer, kanskje, for noen som hørte noen som hadde stått her siden 11 i går kveld. Det er imponerende. Vare på kunden, uansett hva han skal ha, om han skal levere ut varer, om han skal levere en ting på service, eller det know-how i hjelp med PC, eller ta betalt, alle tingene på samme sted, og alle ansatte hjelper kunden uansett. Og det blir da veldig effektiv shopping av. I tillegg så kan vi ta betalt alle steder i butikken, og vi får virkelig vist hva vi kan by på av kundeservice.